Trickstraße 2. Wir haben 4 identifizierte Personen und 2 Unbekannte. Alle schwer bewaffnet und jederzeit bereit, von der Schusswaffe Gebrauch zu machen. Ja, ja. Nein, nein. Wir nehmen die volle Verantwortung. Ja. Wir schlagen morgen zu. Ja. Alles klar. Max, du må komme deg ut nå. Hva? De skjorte lå i herbyen nå. Hvor da? Hos Kolbein. Omringet huset hans. Måtte skyte seg ut. Hvor er han? Han klarte seg. Men det betyr sannsynligvis at frønbråden som seg er tatt. Sannsynligvis også er tatt? Hva prater du om? Hvis de vet om Kolbein, så vet de om frønbråden også. Du har hørt meg nå, Max. Du må til Sverige. Jeg må få alle ut nå. Guden, gutta. Interrupting our programs to bring you a